Ja, da står jeg her på boligmessa igjen, at med noen badekar som lyser opp hele rommet. Og jeg blir jo fascinert av det, så jeg lurer litt på hva det her er for noe. Dette er noen vanvittig flotte spabad. Noen kaller det for jacuzzi, vi kaller det for spabad. Så dette er ute spabad, som tåler vær og vind og minus 30-40 grader. Oi, oi, oi. Du ser hvor fin de er, med LED-lysene, forskjellige farger. 30-40 minus, det er designet for Nord-Norge altså. Ja, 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 det er det. Vi leverer bad over hele Norge. Så Alta, og ja, Bodø, Tromsø, Trondheim, vi er overalt. Og du er nå og reiser nå, og du var egentlig fra Haugesund, var det korrekt? Jeg er fra Haugesund, og jobber for Spar Royal, og jeg reiser rundt på boligmessen. Og treffer masse kjekke mennesker, og ja. Hvor er den kuleste plassen du har vært? Nå er Bodø ganske høyt oppe, for Bodø var vanvittig vakkert. Men hvis jeg tar bort Bodø, så tror jeg Ålesund. Ålesund? Ja. Ja, det, jeg har hørt at det er ganske vakkert der. En ting jeg anbefaler hvis du aldri har vært, så er Lofoten og Vesterålen veldig fine plasser. Det er det nok helt sikkert, men det har jeg ikke vært enda. Du får bare bestille en billett. Og så lurer jeg litt på hvorfor det ikke er noe vann oppi det her. Da hadde vi stått oppi det hele dag. Nei, det er litt mye arbeid å ta med å si fulle med vann og sånt. Så det er en kort helg, fredag til søndag, så vi prøver å gjøre det beste ut av det. Men når vi er på hjemmebane i Bergen, når vi messer der, da fyller vi i med vann. Og da har vi også hatt med svimspa opp til 10 meter, og vi har hatt svømmere fra svømmeklubb med oss. Så vi gjør det til tider, men på hjemmebane helst. Det var litt trist egentlig, for jeg har jo sett dere i løpet av hele helgen, og i dag så hadde jeg faktisk tatt med meg badeshorts, og var klar for å teste det her produktet. Så, men kanskje neste gang. Ja, men du, vi kan prøve tørrbading. Prøve? Tørrbading. Tørrbading? Nei, det tror jeg ikke ser så bra ut. Alt er mulig. Vi kommer i hvert fall til å få masse kunder som kommer inn og spør hva vi gjør. Ja, ja, garantert. Men det er jo deilig å sette seg opp i badene våre der. Det er jo god komfort. Noen har jo liggeseter, noen har sitteseter. Så du må jo bare sette deg opp i og prøve, skal du ikke det? Hiv deg opp i. Oh. Sett deg opp i det. Ok, nå får dere live reactions her. Skal vi se? Nei, se på det her. Er ikke det ganske dykt? Jo, hadde det vært litt varmere med vann her, så hadde det vært ganske... Men hvis du ser for deg at det hadde vært vann her, hadde du kost deg og likt deg da? Ja, jeg elsker det. Ja. Det kommer sikkert vann ut her på ryggen også. Dette er massasjedyser, sånn at du har vann opp her til, og så skrur du på massasjen, så får du skikkelig godt trykk med massasje. Er de dyre, de her? De er ikke så dyre. Det smaker behagelig, de på seg. Jeg har bare de fra 50 000 og oppover. Og jeg har jo bad på 10 meter, svimspa, med motstrøm. Så jeg har for en vær, vil jeg si. Dette badet vi sitter i her er 75 000. Oi, oi, oi. Jeg får selge katta og bilen og rett og slett kjøpe meg sånn her. Du må gjøre et eller annet. Gå i spleiselag med venner eller familie, så får du deg et bad. Det er deilig på vinteren da. Kaldt ute, så sitter du i alle fall her i Bodø. De sier de som har og skal kjøpe nå, at de sitter ute og ser på nordlyset og har noe godt i glasset. Og de har jo, ja, de er ekstra heldige, vil jeg si. Du, vet du hva, det må faktisk være helt fantastisk å ha en sånn her på hytta, for eksempel, ute og færre ut og se på nordlyset, mer glass vin, og det høres helt fantastisk ut, faktisk. Så i fremtiden så blir jeg til å være en potensiell kunde hos dere. Ja, det er bra. Du er alltid velkommen til å handle hos oss. Tusen takk, tusen takk.